Lesing hever ofærtliga stóran tøytning fyrir meg. Jeg leser nekk hver den eneste dag. Og det har sera stóran tøytning til at det gjør meg innlitt i tævera menneska. Til bæra i bókment man kan flyta seg inn i høtti av øron personen. Og så det som bare øyla godt å koppla ur vi, kvila, fer inn i heimar. Jeg kan bli via seg av forskjellig. Jeg heter Lydia Didriksen, og jeg i utbyggvinn som lærere, og jeg undervis som lærere nekvar. Og i det jeg i starve av namsvistadaltene og undervis kommande læreren i førskolen. Jeg var vi i bøltjene som gjør lesevennakanninjene, og her kom pura greit fram hva det er stor antydning og størst antydning for bøttene til at jeg skulle lese, og hva det avvirka det til å lese. Det første som viser jeg har sett stor antydning til at foreldre forteller for bøttene til de små, at de leser for dem, og sammen vi tog å fortelle og lese at de tåser det som de leser. Så leser det blir en samrøve mellom foreldre og barn. Det eisen ser at tøtten kan mye at barn selv slipper å fortelle, ta menn da malja seg. Anna som eisen stått litt, kanskje skapa søver skjermen, tvattelsøver, rym og anna som man kan spille opp mot hver nøyron. Og selvvante vi at barn møter bøkene så tullige som mulig til løvnen, så vil det eisen lære at det en god søva i mittelen permner, og vil kanskje få ta fætene til honalt og fjolt, at sitte sammen vi vaksne og høre en god søva, eller ta seg sammen om det som de leser om. Det neste rådet er å gjøre bøttene etgang til bøker, gjøre det etkommeligere, at det skjønneligere her på omkvarmen som bøttene er. Det viser alle kanninger atter og atter at bøten som vekser opp i heimen her som bøker er, til større sannløyden til fire at de vil være uten lesere. Og man kan fære vi bøten av bøkasane og velge bøker ut. Samståndig så viktig å minne at her et voksen menneske, en bøten av bøkavører, av bøkasønnen, og å bruke til viten som den voksne personen er. Samstånd så det også viktig som voksne å være en god firmynd for bøttene. Hvis bøttene sørger at de voksne leser, så tar de etter. I leskanningen sørger vi at bøttene sier at de leser ikke det, de finner noe spennende på. Bøker kjæligere, og noe som man vil nødt til å gjøre, at det vil lykke som forbundet ved leksier. Men Samson sier at om de hadde funnet en god bok, om et evne som de har avhåret for, så det lyser mer. Så det den oppgaven som vi må avtake oss som vaksen, å hjelpe barna å finne de rette bøkene. Og selvvann så skal man anse etter at bøkene ikke er å torføre. Og det kan man kanna ved at lade barna lese litt pette inn i bøkene. Da barna de fleste årene megnar å lese det så leser reie. Så bøkene høskan tørlegges det, til man sier at om barna kjenner mittelen 90-95% av årene, så støy høskande.